Regjeringen ville ha flere i jobb, men å kutte i arbeidsavklaringspenger har så langt bare ført til flere uføre og flere på sosialhjelp. Slem politikk, mener de som har mistet støtten. En skandale, mener SV. For 2,5 år siden kutta regjeringen i ordningen med arbeidsavklaringspenger, og det ble mye bråk da det skjedde. Poenget var at folk som hadde kreft eller hadde blitt skadet etter en ulykke eller var blitt langvarig syk av andre grunner, ikke skulle gå i årevis på en midlertidig stønad mens de ventet på en avklaring av hva de skulle få av en støtteordning fra Nav. Målet var også å få flere i jobb. Men nå har det kommet en første større evaluering fra Nav, og de finner ingenting som tyder på at flere kommer i jobb, selv om de har mindre å leve for. Flere blir uføre, flere må få hjelp på sosialkontoret. Og hva gjør regjeringen da, arbeidsminister Torbjørn Røe Isaksen? For det første så er det en litt upresis framstilling, for dette er en evaluering av en liten del av disse endringene, nemlig de som nå går ut sin maksimale fireårsperiode. Og det var heller ikke noen overraskelser i denne evalueringen, men regjeringen kommer til å være fortsatt opptatt av at vi må skape mer, få flere folk inn i jobb og inkludere flere. Det står der det at innstrammingen i unntaksregelverket har medført en betydelig økning i andelen sosialhjelpsmottakere. Og det betyr vel, uansett hvordan man leser det, at flere har fått det verre? Nei, det betyr ikke automatisk det. Det betyr at det har vært flere som når de ikke kan gå på en midlertidig ytelse i år etter år etter år, så er det noen flere som søker om sosialhjelp. Det var også forventet. Det ble til og med gitt ekstra penger til kommunene sånn at de skulle kunne betale ut det. Men det betyr at vi er nødt til å se hvordan dette virker i sum og få evaluert alt før vi trekker bastante konklusjoner. Men det å ha en midlertidig ytelse som folk blir gående på år etter år etter år, nærmest som en slags venterom uten utgang, det er dårlig sosialpolitikk, og det er dårlig politikk både for å skape mer og for å få flere tilbake i jobb, inkludere flere. Men en del av de som gikk på, eller som har gått og fortsatt går på denne midlertidige ordningen, de vil nå heller det i hvert fall enn å få enda mindre penger ved å motta sosialhjelp. En av de, det er Elisabeth Thoresen, som nå leder aksjonen, altså AAP-aksjonen, og hun har lest denne rapporten og sier at den første evalueringen er omtrent akkurat som forventet. Vi skal høre her, jeg snakket med henne i går. Det vi ser, det er mange flere som går over på uføretrygd, og det er i for seg egentlig helt greit, fordi det er helt riktig at mange har mottatt arbeidsavklaringspenger alt for lenge uten å bli ferdig avklart. Vi ser også at det er færre som går over i arbeid. Det kommer heller ikke som noe overraskelse. Det som er aller verst, det er at folk blir henvist til økonomisk sosialhjelp eller privat forsørging. Og det at voksne mennesker som har stått i et arbeidsliv i alt fra 10 til over 40 år, blir syke, mister hele sin inntektssikring, blir henvist til økonomisk sosialhjelp eller privat forsørging, er bare feil. Den karenstiden som kom med lovverket i 2018 kan umulig være lovlig. Altså du får ikke lov til å motta en ny statlig ytelse etter folketrygden før det er gått ett år. Men du kan vel få sosialhjelp? Hvis du fyller vilkårene for det, men da må du først ha brukt opp alle andre muligheter, som for eksempel at sitter du på en bolig, så må den selges. Eier du en bil, så må den selges. Og så må du leve av disse pengene som du får inn ved å selge eiendelene dine. Og er du gift, så trer ekteskapsloven inn, og det betyr at det er din ektefelle som må forsørge deg. Hva er den vanligste tilbakemeldingen dere får fra folk som har opplevd dette nå? Altså, vi hadde en stor undersøkelse i fjor våres, og det den undersøkelsen viste, det var at de aller fleste som ble tatt av denne karenstiden ble sykere. Det er så mange fortvilede nødrop som kommer inn. Jeg har folk som forteller at de må gi fra seg barna sine, fordi de ikke er i stand til å klare å ta vare på dem, både på grunn av økonomien og også det at de blir så syke at de ikke lenger har omsorgsevne.
Men likevel, arbeidsavklaringspenger, det ligger jo i ordet at det skal være en midlertidig ordning. Tror du ikke at noen av disse triste historiene ville ha skjedd uansett? Ikke på denne måten som det i dag skjer. Altså hvis du tenker 3 år, det høres veldig lenge ut. Og det høres lenge ut for dere som er friske. Men for en som er syk, og som venter på utredning, venter på behandling, og venter på avklaring i NAV-systemet, så er 3 år veldig knapp tid. Og det som er skummelt i dag, ikke sant, det er jo det at man blir ikke ferdig avklart. Og når da en pasient ikke blir ferdig utredet og behandlet i helsevesenet, Så skal du altså straffes ved å bli fratatt pengene dine før du er ferdig utrettet og behandlet. Det er den politikken som føres i dag. Og dette er en slem politikk. Jeg har kontakt med mennesker som har vært 19 år i NAV-systemet. Og de er fortsatt ikke ferdig avklart, sier NAV. 19 år! Ja, det sa Elisabeth Thoresen, som er leder for AAP-aksjonen. Hva tenker du, eller hva synes du om å høre at regjeringen fører en slem politikk, Røe Isaksen? Nei, jeg vet at det er en del som mener det. Men samtidig, hvis vi ser på utfordringen vår, så er det sånn at vi har en sterk økning av antall uføre. Særlig sterk økning blant unge. Og da er det egentlig sånn 4 ting som regjeringen er opptatt av. Det ene er, jo flere som fullfører videregående skole, jo bedre er det. Vi må ha tettere oppfølging i NAV. Det har vi brukt mye penger og ressurser på. Og så må vi ha et næringsliv som kan gi folk jobb. Og så må vi ha også et system som får folk tilbake i jobb. Det dreier seg om både at det skal lønne seg å jobbe, og at det skal være en rimelig balanse mellom hva man får utbetalt og hva man ville kunne fått i en jobb. Og nettopp dette med å få folk i jobb, det var grunnen til at dere innførte denne ordningen. Mm. Som da ikke fungerer ifølge den første evalueringen. Nei, altså for det første, som jeg sa innledningsvis, så er dette en... Det er for tidlig å si. Ja, men det er en evaluering av en liten del og en liten gruppe av de som er truffet av reformene fra 2018. Og så er det sånn at det er 2 hensikter med de endringene vi innførte. Det ene er at hvis du er for syk til å jobbe og aldri vil kunne komme tilbake i jobb på vanlig måte, så skal du ha en uføretrygd. Og der er jeg faktisk enig med Elisabeth Thoresen i at hvis du det at flere får uføretrygd tidligere, er ikke nødvendigvis negativt hvis det er sånn at det sparer dem for 2-3 år hvor de uansett ville skulle på uføretrygd til slutt. Men så er det også et mål å få flere tilbake i arbeid. Og en av de tingene vi har gjort for eksempel i 2018, som var veldig kontroversielt, men det var å senke ytelsen for de yngste mottakerne av arbeidsavklaringspenger. Hvorfor det? Jo, sånn at ikke den utbetalingen skulle være høyere enn andre tilsvarende utbetalinger som man får for eksempel på introduksjonsordningen. Ok, jeg må gi ordet til deg, Audun Lysbakken. Du er SV-leder. Du har kalt denne evalueringen og denne innstillingen for en skandale. Men du hører her arbeidsministeren si at det er jo ikke en skandale at flere får en avklaring, i hvert fall om at de er uføre. Nei, men det er en skandale at flere ender opp i fattigdom. Og det er akkurat det som vi og faktisk veldig mange andre advarte mot fra dag 1. Dette ble drevet gjennom av et knapt flertall i Stortinget, kun Høyre, Fremskrittspartiet og Venstre. Veldig mange har sagt at det kom til å gå sånn som dette, og selv om statsråden nå gjør alt han kan for å bagatellisere denne evalueringen, så er altså konklusjonen knusende. Regjeringen har kun lykkes med én ting, og det er mer fattigdom, større forskjeller, og det er ikke spor av at endringene fører til at flere får jobb. Det er bare en første evaluering. Den fulle effekten av innstrammingene kommer ikke før senere. Ja, men det har gått 2,5 år, og vi ser hvordan det har gått med mange mennesker. Dette har vært en katastrofe for en god del enkeltmennesker, som altså har blitt lempet ut av velferdsstaten. Dette er velferdsstaten som i praksis slutter å være velferdsstat for de som trenger det mest, der folk henvises til sosialhjelp eller til å leve på ektefeller og familier. Og det er ikke klokt å gi opp folk i stedet for å følge opp folk. Hvis vi ønsker at flere skal bli friske, komme i arbeid, så må de følges opp. Mens her så blir man da i et håp kanskje om å pynte på statistikken, så gjennomfører man kutt som innebærer å gi opp folk. Dette mener jeg er kanskje det mest brutale av de mange usosiale kuttene denne regjeringen har gjennomført. Og ren høyre ideologi, der man i stedet for å se på hva kan vi gjøre for å endre arbeidslivet, hva kan vi gjøre for å få til bedre oppfølging, så er det alltid denne ideologien
ideen om at fattige mennesker har for mye å leve av, og at det er problemet og grunnen til at ikke flere kommer i jobb. Og denne evalueringen viser altså at det er feil. Okay. Altså, vi gjør flere ting samtidig, det er vi nødt til å gjøre. Samtidig som vi reduserte ytelsen til de unge, så brukte vi da det året krone for krone, alt på å følge opp folk tettere fra NAV sin side, for det er vi nødt til å gjøre. Vi har samtidig satt i gang en stor inkluderingsdugnad sammen med privat næringsliv, fordi at vi er helt avhengig av at noen gir folk sjansen til å få en jobb. Rusmisbrukeren som har vært utenfor i lang tid, eller personen som bare trenger tilretteleggingsbehov, men som kan bli en super arbeidstaker. Og så punkt tre, så er det helt riktig at denne regjeringen også ønsker å ta grep i velferdssystemet vårt for å sikre at flest mulig får aktivitet, tett oppfølging, men også at det skal være en rimelig balanse mellom det man får utbetalt i en ytelse og hva man kunne fått i andre ytelser eller i jobb. Og det arbeidsavklaringspenger hadde utviklet seg til, dette var jo de rødgrønnes ektefødte barn som ordning, det var en ordning hvor år etter år etter år så ble folk gående på det som skulle være midlertidig ordning. Ikke ble de som var for syke avklart til uføretrygd, og ikke ble de andre da avklart og fulgt videre til arbeid. Men Røe Isaksen, jeg synes ikke fikk et svar på hva tilsier at flere skal komme i jobb når bare denne ordningen virker litt mer? Nå når altså, vi vet at i første omgang så har den ikke fungert på den måten. Altså, siden du spør om det, jeg prøvde ikke å gå inn på detaljene. Altså, det som er evaluert i denne rapporten, det er de som er ferdige med sin fireårsperiode nå. Det vil si folk som har vært på ordningen i fire år, mye lenger enn i 2018 der og da endringene kom. Så det er derfor jeg sier at det er en liten del av flere endringer som nå blir vurdert. Og når jeg også sier at Det blir annerledes når de som går inn i ordningen vet at de har strammere regler å forholde seg til. Når du vurderer alle effektene, så kan det se annerledes ut. Men vi også må jo, grunnen til at vi er opptatt av å evaluere og forske på det vi gjør, for vi ønsker å ha både gode politiske, men også solide faglige vurderinger for dette. Og Audun Lysbakken, hva får deg til å tro da, eller slå fast at alle disse tiltakene som Røe Isaksen har vært inne på her, til sammen ikke skal fungere fremover? Altså, for det første så sier denne rapporten mye om ordningen. 2,5 år er lenge, og vi ser hva som skjer når folk ikke får muligheten til en forlengelse som gjør at de kan utredes skikkelig og få en mulighet til å komme enten over i jobb eller i uføretrygd. Da ender de opp på sosialen og i fattigdom. Og det har vi fått veldig godt illustrert her. Og så er det forunderlige er jo at en her, sant? Høyre snakker alltid om rimelighet. Det gjelder ikke i andre enden av samfunnet. Ingen rimelighetsvurderinger knyttet til skattelettene for de rike, for eksempel. Det er så underlig at rike mennesker alltid skal motiveres av å få mer, mens fattige mennesker skal motiveres av å få mindre. Sånn at fattigdom bryter folk ned. Det er ingen som blir frisk eller kommer i jobb av å bli fattige. Og det er det grunnleggende problemet med hele tenkningen her. Jeg skal alltid kutte. For det første, det er selvfølgelig ingen som blir motivert av, eller som i seg selv blir friske av å få mindre. Men det er altså en viktig del av velferdssamfunnet vårt, som SV alltid har vært mot. Det vi kaller arbeidslinja. Og arbeidslinja innebærer at også hvis du ikke kan jobbe, så skal du ikke få en ytelse som er for nær, eller i verste fall høyere enn det du kunne fått i jobb. For det andre så er det også en rimelighetsbetraktning når vi vurderer skattespørsmål, og det er at hvis vi skal ha norske eiere av norske private selskaper, så er det urimelig og dumt å skattlegge dem høyere enn hedgefondet fra London, men da, som eier bedrifter. Siden arbeidslinjen kom inn her, så må jeg bare spørre, i hvor stor grad klarer man å gjennomføre en arbeidslinje med en inkluderingsdugnad nå når arbeidsledigheten har skutt i været etter korona? Det er et ekstremt viktig spørsmål, og det er det vi nå kommer til å bruke tid på nå og høsten på, for det er ikke noe tvil om at en økonomisk krise rammer de som står enten utenfor eller akkurat da innenfor i arbeidsmarkedet hardest. Du kan ikke sitte her og snakke om arbeidslinjen når du akkurat har fått en rapport som viser at deres politiske endringer ikke fører til mer arbeid, men fører folk ut i fattigdom. Det er en fattigdomslinje dere står for, der løsningen på problemene for folk som sliter i vårt samfunn er å lempe de ut av velferdsordningen i stedet for å følge de bedre opp. Det vi trenger
er å snu i denne saken, gjeninnføre arbeidsavklaringspengene sånn som de var, og så styrke oppfølgingen i NAV betydelig. Og der også er det jo verdt å minne om at denne regjeringen har kuttet 500 millioner kroner i NAV siden 2013, så de gjør jo oppfølgingen verre, og så gir de opp i stedet. Jeg kan bare love at vi skal følge opp videre evalueringer. Jeg må si takk nå til Torbjørn Røe Isaksen, arbeidsminister, og SV-leder Audun Lysbakken. Mitt navn er Lilla Sølhusvik. Følg Nyhetsmorgen videre.